Stina får beskjed om å vaske opp, men hun har ikke lyst, fordi hun ikke har gjort det før. Hvordan kan hun takle en slik situasjon? Sånn, da var det din tur til å vaske opp. Jeg har ikke vasket opp før, så jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Jeg tar ikke å prøve. Nei, jeg tar ikke det. Jo, kom an. Jeg vil ikke. Nei, hva får jeg gjøre det da? Stina ville ikke prøve dette, siden hun ikke hadde gjort det før. Men så lenge hun ikke prøver, kommer hun heller aldri til å lære å vaske opp. Sånn, da er det din tur. Jeg har ikke vasket opp før, så jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Men jeg kan jo prøve, så lærer jeg litt. Ok, jeg kan prøve. Skal jeg ha dette opp i vannet? Jeg er usikker, så jeg spør. Skal dette oppi? Ja, det er oppvaskmiddel. Selv om Stina ikke hadde vasket opp før, valgte hun likevel å prøve. Og hun spurte om hjelp da hun ble usikker. På den måten lærer hun. Prøv, spør om hjelp, prøv igjen.